Marianne, jeg er slaven din. Lili. Jeg ser på deg selv. Skal vi gjøre noe forsk på god, eller? Film mens jeg gjør forsk. Eos. Alle går seg Eos, hvor homo er ikke. Eos. Du tar så skjært om bit av Eos. Her skal jeg legge det inn. I panelet. Jeg tror det er lurt da. Evner søt. Noe som heter. Nei, han har brukt den opp i faen for en gay. Vet du hva? Jeg skal filme hele dagen, og så skal jeg gi den til Guro. Nei. Jo, jeg skal filme det hele dag. Nei. Jo. Få se på det. Nei. Du kan glad Guro bli. Hvor er det fin ansiktet ditt? Jeg er trøtt da. Ja. Gratulerer med dagen, Guro. Gratulerer, kos deg. Hva sa du? Du kommer til å bli dritlei av det, ja. Oi. Nå skal vi i kantina fylle vatten. Må du sakte slutt. Hva er det du liker? Nå må du faktisk si gratulerer med dagen til Guro. Gratulerer med dagen. Filmer du? Ja, jeg skal gi filmen til Guro. Åja! Gratulerer med dagen. Bjørg. Gratulerer med dagen, da. Har du noe hjertelig hilsen? Nei, vi kan ikke glemme mye usnakka for å si det sånn. Jeg tror ikke så bra om noe. Ja, men jeg filmer herfra opp. Aldri i verden. Det er her, da. Du filmer hodet ditt. Mot veggen, så filmer vi da. Nei, jeg filmer. Aldri i verden filmer med. Skal jeg filme her? Nei! Nei, faen heller. Jeg kan filme selv. Ta pause igjen. Du må ha den andre veien. Så jeg klarer ikke å rotere. Bare litt. Skal jeg si det? Ja. Jeg vet. Jeg skjønte ingenting. Gratulerer med dagen, Guro. Kanskje par filmer nå? Ja. Jeg vet ikke om jeg filmer. Brillelangen. Gratulerer med dagen, Guro. Gratulerer med dagen. Takk for en Vi må se ut. 1, 2. Hola. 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 Adios, amigos. Ja, da sier jeg sånn. Gratulerer med dagen, Guro.